sur og rot, direkte fra Stortinget, Tom Mathisen og Herodes Falsk, lettelig verden. God aften, kjole, og hjertelig velkommen til 1990-utgaven av Tom Mathisen og Herodes Falsk, lettelig verden. Ja, mange vil kanskje bli skuffet denne gangen over at vi nå ikke vil prøve å være morsomme. Vi har bestemt oss for at det er viktigere å opplyse om ting som miljøvern og energisparing. Og vi ønsker å vise dere hvordan dette kan gjøres i virkeligheten. For eksempel når du vasker klær og du glemmer én strømpe. Ikke vask om igjen kun for denne ene strømpen. Det er miljøfiendtlig. Vi vil heller at du skal gjøre som oss. Ta denne ene strømpen som du har igjen. Putt den i munnen. Hell på fosfatfritt vaskepulver. Hell så på vann. Og vask. Og husk, det er sukkerfritt, og du får en miljøvennlig ånde. Snøsyn. For 110. gang. Den gamle fighteren gir seg aldri. Rocky er tilbake, sintere enn noensinne. Nok en gang utfordrer han skjebnen, men kan han klare å komme raskt nok i form? Samholdet mellom Rocky og treneren hans er like sterkt etter 109 filmer, til tross for at treneren har vært død i 50 av dem, og gjør best nytte for seg i askebegret ved Rockys side. Rocky 110, coming to a cinema near you. Don't miss it, 'cause Rocky will. God aften, mine damer og herrer, og hjertelig velkommen til finalen i spørrekonkurransen HypoQuiz. Programmet for deg som er opptatt av alvorlige sykdommer, har symptomer på det meste, og liker å høre om andres lidelser. Vel, vi er klare, og lagene presenterer seg selv. Ja, jeg heter Puddel Hønefoss, og jeg lider av akutt blindtarmbetennelse. Og så har jeg et innmari løst bekken. I dag, mitt navn er Pitt van Helden. Jeg lider av etsende ørevoks, hårbetennelse og multiplace kneskålsforskyvelse. Ja, og her? Ja, jeg heter Rikke Jodlerud, og jeg har brukne tolvfingertarmer. Ja. Jeg heter altså Vrang Reksen, og jeg tror jeg har det meste. Jeg lider av absorberende divertikler, punktert lunge, lyskebrokk, migrene, trange ryggmarkskjertler og podagra. Ja. Vel, da er lagene presentert, og vi er klare til å begynne. Men først kobler vi ut lag A. Jaha, og da er vi klare, mine herrer. Og jeg ber dere lytte godt etter denne lyden, for her kommer den. Og hva er det vi hører her? Hva?
dette var en spennende lyd, tenker jeg. Men hva kan det være? Ja, det var jo mye slim her i hvert fall. Det var mye slim. Jeg tror vi tipper på lungeemfysem, ja. Ja, lungeemfysem, ja. Jeg vet ikke helt. Hvor gammel tror vi pasienten er her? Ja, 75 år. 75 år. Vel, ville ikke vedkommende vært død av lungeemfysem i så høy alder, hva? Jo. 45 år. Ja, 43 år er det riktige svaret, men vi lar det gå. Og da, min herrer, kan det vel bare være én ting. Ja, det var... Ja, det var mye slim, men det var piping også. Ja, det var piping. Vi tipper bronkitt. Bronkitt, ja. Det gjør dere lurt i, mine herrer. Og vi går og... Ja, mine damer og herrer. Jeg ser at her har det skjedd en litt for kraftig utkobling. Og vi tar en tilleggsrunde med lag B. Vi ser her at Pudel Hønefoss har fått en meget sterk injeksjon av kirasitt. Og Rikke Jollere, hvor lang tid tar det før denne kirasitten når hjertet? Da blir det morsommere nå, så vet ikke jeg. Møt ukens feiging. Dr. Ernst Hoem. Under en nødlanding med en DC-10 på Loppehavet utenfor Bodø dyttet Dr. Ernst Hoem kvinner og barn til side. Ja, han presset til og med en middelaldrende gravid kvinne ut i det iskalde vannet, bare for å sikre seg en plass forrest i livbåten. Og i tillegg underslo han å si at han var lege under hele redningsaksjonen. Dr. Ernst Hoem, uten tvil en ekte feiging! Hvis noen for 100 år siden hadde sagt hvordan tiden ville fly, så hadde alle ledd av dem. Hvordan skulle de kunne forestille seg fly, telefakser og computere? I dag kan vi kommunisere med den andre siden av kloden på ett sekund. Tenk deg det. Ja. Og hvis utviklingen fortsetter på samme måte, så vil kanskje dette bli resultatet. Her er det, hei. Har du hils på Karin? Ha det. Hei, Kari. Vil du gifte deg med meg? Ja. Og så gidder du å ta med Vilde på vei hjem fra jobben. Ja, du, og skulle jeg bli forsinket i Australia, så ringer jeg. Nå er jeg så lei av å være alene hjemme, altså. Allting tar så lang tid i Australia, altså. Herr Eide, gratulerer. Det ble en velskapt gutt. Flott. Kan jeg få se? Selvfølgelig. Pappa, jeg klarte universitetet. Fint. Pappa, jeg lærte å overta familiebedriften. Middagen er ferdig. Jeg står over middagen. Mamma, pappa. Dette er min kone og min sønn. Høy. Ja, det har vært litt av en dag. Et øyeblikk med Stanley og Greger. Jeg hadde lyst til å prøve computer dating, og de hadde tusenvis av damer å velge i. Jeg ba om meg med samme bakgrunn som meg, så nå er jeg fordunder meg sammen med søstra mi. Så la, og så la, deg sann. Nå, Adolf, hvordan har du det med deg selv i dag? Jeg føler meg litt opphisset, doktor. Hvis noen hadde fortalt meg at det skulle hjelpe å snakke med en psykolog, så hadde jeg vel bare ledd av dem. Men i dag, så må jeg faktisk innrømme at det har hjulpet. Det gjør meg glad. Mange mennesker er skeptiske til psykologer, ofte med god grunn, men enkelte ganger kan det hjelpe. Ja, det har i hvert fall hjulpet meg. Jeg har fått en enorm selvtillit. Når jeg er sammen med andre mennesker, så føler jeg at jeg er best. Så du er ikke genert lenger? Nei, du kan ikke si det akkurat. Og det beste av alt, Dr. Dyrf. Jeg har invadert Polen. Det må jeg si. Du har virkelig gjort fremskritt. Ja, det er virkelig fantastisk med så mye selvtillit. En herlig følelse å eie et eget land. Det er en sånn herlig følelse av makt. Ja, selvtillit er jo en fantastisk ting. Jeg sa jo at jeg skulle bygge opp selvtilliten din. Ja, du sa det, Dr. Dyrf. Men det er et annet land også, Dr. Dyrf.
England. Jeg har lyst på England også. Det er helt naturlig, Adolf. Når du først har fått ett land, så vil du gjerne ha et til. Det er helt naturlig det. Men det er bare en hake med det, Dr. Dilf. Engelskmenn er ikke enige med meg. Nei, men det er også naturlig. Engelskmenn er glad i landet sitt, og plutselig så er du der og vil overta det. Det liker de ikke, men du må ikke se på det som et nederlag. Det er helt naturlig. Ja, jeg tror ikke de liker meg, Dr. Dilf. De har til og med truet med å skyte meg. Nå, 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 hvor har det blitt av selvtilliten din nå? Prøv å sette deg i engelskmennes sted. De har vært på jobben hele dagen, de er trøtte og slitne, og plutselig så er du der og vi overtar landet deres. Det er ikke så rart at de ikke liker det. Du må ikke se på det som et nederlag. Så det er helt naturlig. Ja, men når noen fornekter meg på den måten, Dr. Dilf, så får jeg bare lyst til å skyte dem. Jeg forstår det, jeg forstår det. Du er en kjekk mann i din beste alder som ønsker å invadere et land. Men de som bor der er ikke enige, og det gjør deg sint. Men det er helt naturlig. Men det er ikke bare engelskmennene, Dr. Durf. Jeg har lyst til å ta liv av alle mennesker. Alle mennesker som er smartere enn meg. Jeg kan ikke fordra at noen er smartere enn meg, Dr. Durf. Selvfølgelig kan du ikke det. Og du liker å ta livet av deg, det er bare fordi du ønsker å manifestere hvem som er sterkest. Ja, men Dr. Durf, skjønner du ikke det? Skjønner du ikke det at det er, bare, det er ikke bare engelskmenn? Jeg vil ta livet av alle mennesker. Absolutt alle mennesker som ikke er meg underlegen. Jeg vil ta livet av deg også, Dr. Durf. Jeg vil ta livet av deg også. Selvfølgelig vil du det. For ved å ta livet av meg, så eliminerer du en av de du er sjalu på. Det er helt naturlig det. Jeg tror du er så forbannet logisk. Du er så smart, Dr. Dilf, at jeg tror jeg dreper deg her og nå. Adolf, dette kommer veldig ubeleilig da. Jeg har en annen pasient 14.30 og en etter det. Du tror ikke du kan komme tilbake igjen i morgen tidlig? Jo, jo vel. Når da? Ja, skal vi si 8:30? Ok, 8:30 da. Flott, Adolf. Og Adolf, går alt bra i morgen, så tror jeg kanskje du slipper å komme tilbake hit mer etter det. Jeg skjønte aldri hva han mente for noe, ja. Det kunne la meg lure så lett, da. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre for noe, ja. Er du den eneste jeg kan stole på, onkel Osvald? Nei, nei, nei! Nei, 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 nei! Er de klar over at jeg er på en audition for fjernsynsteatret, Karlsson? Hvis de er interessert i denne jobben, så prøv å spille litt mer i vår stil. Vær så god, vi prøver igjen. Jeg fattet faen ikke hva den hora mente! Jeg kunne la meg lure så lett. Faen! Nå er du den eneste jeg kan stole på, onkel Osvald. Måtte Gud dømme meg for det jeg har gjort. Fantastisk! Glimrende! Fantastisk! Gratulerer! Fjernsynsteatret har 32 oppsetninger til høsten, og de kan få hovedrollen i samtlige. Fjernsynsteatret, NRK. Det er tirsdag. Det er sikkert mange som lurer på hva vi gjør her på Bryggeteatrets lille scene. Jeg kan si det med en gang. Det er dårlig tid nå. Det er dårlig tid for alle, noe til med oss komikere. Når jeg biter neglen nå, så er det ikke fordi jeg er nervøs. Det er middagen min. For alt ting har blitt så dyrt i dette landet her nå, så er det to ting som går fra 0 til 100 på 6 sekunder. Sportsbiler og kassaapparater. For det er noe som har humor da. Her og nå så er kassaapparat med fartstriper. Men vet jeg, dårlig tid, altså, da man vil komme til meg, så ga meg en tom bærepåse, så ba meg gå ut og ta inn søpla. Men det landet her er synssyk, altså, før til han gikk av med pensjon, så fikk du et gullur i fjor, så ga du meg en Timex. I år så får du 2 kroner, så han kan gå opp en automat og ringe klokka. Men det er regjeringens skyld! Regjeringen i Norge er sleip, altså! Først så skattlegger de alkoholen jævlig, og så skakkjører de landet, sånn at vi er nødt til å drekke. Show, når du tar bilen til Trondheim og ender opp i Uddevalla, fyller jeg skylda.
Når du kommer hjem fra fest og ser at tupéen har ramlet, fyller av skyld. Når du mangler 1000 kroner og husker vagt at du tipset, fyller av skyld. Når du tror du har danset, men har gnagsår på knæra, fyller av skyld. Når livet ditt er rosenrødt, det er bare gøy, da er det jævlig å høre preisen synge. Du skal få en dag i morgen. Når du skulle ha jobba, men er fremdeles i senga, fylla her skylla. Når du bare er litt fysen, men spiser 4-5 pizza, fylla her skylla. Når du har bein som er tynne og en uvanlig stor mage, fylla her skylla. Du har sjekket opp din dama og tatt deg med hjem og sovnet, fylla her skylda. Selv om kroppen din vil ned og middagen din vil opp, så er det noe i huet ditt som aldri sier stopp, og du skal få en dag i morgen. Hvis du har drekk i hele natta, men fremdeles er tørst, fylla her skylda. Hvis du lurer på hvorfor du i det hele tatt ble født, fylla her skylda. Fylla her skylda. Fylla her skylda. Og så svinger vi. Fylla her skylda. På seilen. Fylla her skylda. Igjen. God aften. Nå får vi nyhetene som forteller deg at det ikke blir noen god aften. God utdannelse er ingen garanti for at man får arbeid etter endte studier. Men, sier en forsker, du kan forklare hvorfor du er arbeidsledig på 6 forskjellige språk. Norsk Apotekerforening har vært nødt til å ekskludere flere av sine medlemmer da det har blitt oppdaget at disse har stjålet piller ved flere apotek. De ekskluderte medlemmene sier til sitt forsvar at de er arbeidsnarkomane. Rovfiske i Nordsjøen fortsetter. Ingebrigt David og Tare Mareby radert. Historieforsker Terje Holli sier det er stor forskjell mellom i dag og de harde 30-årene. I de harde 30-årene var det ikke nødvendig med 2 jobber for å være fattig. Notra meddeler i dag at de har bestemt seg for å markedsføre Norge i utlandet på en ærlig måte. Stavkirken Epcot Center i Florida vil fra neste året bli byttet ut med et vinmonopol. Hver lørdag vil det bli arrangert køer på utsiden, hvor folk etter en times tid kan løse billett til en ny kø på innsiden. Verdens gjerrigste mann ble i går tatt for å jukse på trikken i San Francisco. Han hadde gått på trikken uten å løse billett i 1954, da han tilfeldigvis fikk se et skilt hvor det sto «Vennligst betal ved utgangen». Det har i dag blitt avslørt at Jan P. Syse er laget av Ivo Caprino. Han er en yngre bror av Kjell Vimsen, og har opprinnelig påtenkt en rolle i Flåklypa. Det var det. Hei, baby. Så skal vi ta en liten titt på været for i morgen og 5 dager fremover. Hvis du bor på Østlandet og skal ut og handle litt i morgen, så er det best at du tar på deg en regnfrakk eller tar med deg en liten paraplyks. Nei. Har ikke du forstått at du er på en audition for NRK? Hvis du ønsker å få jobb her, så prøv å gjøre dette litt mer i vår stil, ikke sant? Ok, vi prøver en gang til. Vær så god. Kul. Leder for slutt. Han kommer over Vestlandet til Mordom. Limrende storartet, du kan bli den nye Vidar Theisen. Du er en fin mann. Du, er du interessert i en 10-årskontrakt med NRK? Ja, gjerne. Tusen takk. Det er sinnssykt langt før. Hvis du hadde 100 kroner, så gikk ned i butikken, kjøpte deg noen matvarer, så dro de hjem, så lagde du deg verdens beste middag. Så var det en restaurant, brukte du 300 kroner, så var det på verdens dyreste restaurant. Så betalte jeg dame 500 kroner, så var jeg hore. Så betaler jeg damen 500 kroner i dag. Hva får du da? Bærepåse med matvarer. Jeg vet ikke, jeg har noe trøst, men penger kan ikke gjøre deg lykkelig. Jeg har en kamerat, han har ingen penger. Jeg bor i et hus uten tak, uten vinduer og uten do. Han er lykkelig for det. Vet du hvorfor? Han er dum. Det er viktig for oss mennesker å ta vare på de tingene som virkelig betyr noe for oss her i livet. Fått meg en bankboks nå, så har jeg sted jeg kan oppvare de tingene som jeg virkelig bryr meg om. Blant annet så har jeg en omelett her som jeg var skikkelig heldig med. Vi lever i en latterlig verden her. Hva synes du om det været vi har hatt i det siste? Om vinteren så snør det ikke. Det regner, og så sier alle folk, er du gære med solen, Agen?
Sting går rundt på TV og sier: «Vi må ta vare på regnskogen, så får vi den drivhuseffekten.» Trykk noe på det, jeg vet hva jeg tror. Gud har reist på ferie. Og så er det en av englene som kødder med termostaten. Og det er ingen som vet hvordan der det blir, vel? Ikke engang det dusta som står på TV og prater om høytrykk og lavtrykk og som har ikke peiling. Kan vi ikke si det sånn som det er, da? Nå, Ørnul Fremming, hvordan kommer været til å bli i morgen? Nei, jeg vet ikke faen, jeg. Det interesserer meg ikke heller. Bare det blir ferdig, nå skal vi ut av med en halv liter. Ukens heldige gebiss er innsendt av Tog Ulstøl Drammen og er en Pyrrha Gigante-modell. Moderne tider. I byen har vi et lyskryss som piper. Det er jo jobben til 10 snille speidere. Jeg kjøpte en defekt computer. Den gjør jobben til 20 kommunearbeidere. Sånn, klumpen, jeg er hjemme! Får ikke nå igjen, nå! Ja, jeg vet at legen har sagt at jeg ikke skal ta meg jobben hjemme. Å, brann! Brann! Blir det morsommere nå, så vet ikke vi. God aften og hjertelig velkommen til første og siste program i serien En historie jeg aldri kan glemme. Kveldens gjest heter Vidar Boksefor. Her kommer han, og han skal fortelle en historie som han simpelthen ikke kan glemme. Vidar, nei, det kan jeg aldri glemme. Hva som det skjedde i går. Ja. Ja, skal vi fortelle og høre historien også? Ja, jeg er jo en av... Fem barn? Ja, en av fem barn som vokste opp i... Oslo, Boksefor? Ja, i Oslo. En gang da vi var på ferie i Finnmark. Jeg kommer aldri til å glemme det som skjedde da. Det var... Første dagen, Boksefor? Ja, det var første dagen av juleferien. Og det var... Var det vinter, Boksefor? Ja, det var vinter, og det var... Kalt. Ja, det var kaldt. Over 35 grader. Oi. Og fikk dere motorstopp, Boksefor? Ja, på det gamle Citroën. Fikk motorstopp. Jeg kommer aldri til å glemme det pappa sa. Pappa sa... Ba din far deg om å gå til nærmeste bensinstasjon og hente en viftereim? Ja. Pappa ba meg om å gå til nærmeste bensinstasjon og kjøpe en viftereim. Mine fire søstre... Bente, Anne, Kjersti og Gerd. Ja, Bente, Kjersti, Anne og Bernt. Gerd! Gerd, ja, det stemmer. Ja, hva med de? Hva gjorde de? Ble de igjen i bilen mens du gikk for å hente viftereim? Ja, de ble igjen i bilen mens jeg gikk for å kjøpe viftereim. Og hva skjedde mens du gikk for å hente viftereim? Hva skjedde? Gerd? Gerd, søstra di! Ja, Gerd, ja. Nei, det kommer jeg aldri til å glemme. Forfrøs Gerd beinet? Ja, Gerd forfrøs beinet. Og en hånd? Ja, og en hånd. Men din far klarte å gni blodsirkulasjonen tilbake. Du fikk hentet viftereim av Boksefor. Bilen ble fikset, og alt endte bra, ikke sant? Jo. Ja, takk skal du ha, Boksefor, for at du kom til oss i kveld og fortalte denne fascinerende og spennende historien som har forfulgt deg helt siden den dagen det skjedde. Ja, det kommer jeg aldri til å glemme.
så etset inn i hukommelsen min. Takk. Ja, det var alt vi hadde for i aften. Neste uke skal vi introdusere dere for en dame som har startet et postordrehushjelpfirma beregnet på eldre mennesker som ikke har råd til permanent hjemmehjelp. Ja, og for en rimelig penge, pluss porto selvfølgelig, kan du sende henne hva som helst. Tallerkener som må vaskes, tepper som må støvsuges og søppelbøtter som må tømmes. Ja, det stemmer. Og vi har spurt hva i hagen alt du trenger i en dust, og enda litt mer, om hva han synes om dette, og han sier at han er meget positiv på vegne av de eldre. Ellers vil vi bare si, du har ikke levd livet hvis du ikke har vært i Hokksund. God kveld. Et program fullt av spenning, blod og action. Deltakerens liv henger i en tynn tråd, og det store spørsmålet er: vil noen slå Norgesrekorden på 3 minutter og 56 sekunder for en full hjerneoperasjon? Følg med på TV Norge i kveld klokken 22:30. Mer sur og rot, direkte fra Stortinget, Tom Mathisen og Herodes Falst, lettelig verden. God aften, Kjole, og hjertelig velkommen til, enten dere vil eller ikke, nok et program i serien Tom Mathisen og Herodes Falst, lettelig verden. Ja, og i dette programmet skal vi starte med en liten spørrekonkurranse. Vet du hva dette er? Nei. Det er tanntråden til Mike Tyson. Ha, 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 ha. Og så en liten spørrekonkurranse til. Vet du hva dette er? Nei. Det er bikinibuksa til Miss Universe. Ha, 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 ha. Rull film. De var en utstøtt gruppe. En håndfull værbitte menn. De kjempet mot overmakten og naturkreften. Få forsto dem, og enda færre stolte på dem. Meteorologene på NRK. Coming to a television set near you. Og hva skal altså bane hete? Stig. Ikke ned i trinnet før bussen har kjørt. Hansen. Du har sett Rambo 1, 2, 3 og 4. Nå kommer historien om Jesus Kristus. Han forsøkte med det gode første gangen, men det holdt bare ikke. Ja, Jesus kommer tilbake, og denne gangen vender han ikke det andre kinnet til. Rotten Business i samarbeid med Canon Films presenterer Jesus Kristus og de 12 soldatene i actionfilmen Kanonen i Nazaret. Med Warren Beatty som Pontius Pilatus, Jack Nicholson som St. Peter og Sylvester Stallone som den hellige ånd. So, you wanna crucify me? Okay, punk, come on, make my day. Han forlot oss på et kors, men han kommer tilbake i en F-16. Kanonen i Nazaret, en actionfilm, sann historie, premiere annen påskedag. Destroying a cinema near you. Ja, hei, hei, god kveld og hjertelig velkommen til TV's nye familielek, Hvem er den sårede? Og her er reglene.
En kjent person har blitt truet til å delta i kveldens program. Videre har vi også en fra publikum som skal såre denne personen alvorlig. Og så er det opp til deltakerne å finne ut hvem den kjente personen er. Men først skal vi hilse på deltakerne. Vår første deltaker er Josef Strengle, redaktør av Lettvint Kapital, et månedlig magasin for unge forbrytere. Vår andre deltaker er Willy Kaffekrem, en forfatter som kanskje er best kjent for sin bok Invasjon i Norge i 1940 eller deromkring, den første krigsdokumentasjonen som ikke inneholder et eneste riktig tidspunkt eller riktig navn på steder og personer. Og så er det bare å sette i gang med hvem er den sårede? Og kan en fra publikum skyte den hemmelige gjesten? Den hemmelige gjesten døde. Vel, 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 sånn kan det gå. Du traff nok litt for godt. Er vår stand-in-gjest klar? Skyt ham! Ja! Hjertelig velkommen skal du være. Hjertelig velkommen. Og så er det på tide å la de hjemme i stuene få vite hvem vår hemmelige gjest er. Arne Kristoffersen, tidligere kommuneansatt og gravrøver, nå langtidsfange med permisjon. Vel, vel, vi begynner på 500 kroner, og vi lar Josef Strengle stille det første spørsmålet. Ja, er du kunstner? Nei. Beklager, tiden er ute. Vi går over til Willy Kaffekrem. La meg oppsummere litt. Du er ikke kunstner? Dessverre, Willy, tiden er ute. Vi må la Josef Strengle få neste spørsmål. Ja, jeg legger merke til at du har dyre ringer på fingrene, og du har en kjempedyr klokke og et gullhalskjede. Har du vært ansatt i Oslo kommune? Ja. Neste spørsmål, Willy Kaffekrem. Du var ansatt i Oslo kommune. Kan det bety at du har jobbet i Oslo-distriktet? Kan vi være litt mer konkrete? Vi skal være ferdige med programmet i løpet av kvelden. Slapp på! Jeg har ikke så mye å gå på. Ja, akkurat. Vi er oppe i 1500 kroner. Josef, det er din tur. Ja, har du hatt noe med byggingen av Oslo Plaza å gjøre? Ja da. Ja, vi er oppe i 3000 kroner. Willy Kaffekrem, har du noe også om hvem vår hemmelige gjest er? La meg se. Vi har konstatert at han jobber i Oslo kommune, da, ja. Det vil si at han jobber i Oslo distriktet. Ja. Vi har også finnet ut at han ikke er kunstner. Tror kanskje jeg kunne si at kan det være en av publikum som har sånn? Ja, dessverre, karer. Tiden deres er dessverre ute, og... Ja, det ser faktisk ut som den er det for vår hemmelige gjest også. Og vår hemmelige gjest, mine herrer, var ingen ringere enn Arne Kristoffersen, tidligere kommuneansatt og likrøver. Og et lite apropos, Arne har bedt om at alle hans gevinster skal gå til vedlikeholdssjefen på Ullevål sykehus, da han dessverre er nødt til å bygge seg god og ny hytte. God kveld! Og hva skal barnet hete? Hans Majestets Kongens Garde. Boing, boing, boing. Og hva skal så barnet hete? Barney. Hva skal det hete? Barney. Ja, hva skal det hete? Barney. Ja, jeg vet det er barnet, jeg vet det er barn. Hva skal det hete? Barney. Blir du morsomme nå, så vet ikke jeg. Hei, og hjertelig velkommen til Naturmagasinet. I dag skal vi ta for oss noen små husdyr som ikke alle er like begeistret for. Og Wally Øsehue. Du har jo laget en film som heter Midd og skabb man kan finne i sitt egen sengtøy. Og Wally, hva er det som gjør midd og skabb så interessant for deg? Midd og skabb er dyr som jeg ofte synes blir neglisjert for ofte. En velvoksen, vakker midd har jo som kjent 1000 ben, en kraftig kjeve og en vakkert følehorn som den føler seg frem på menneskekroppen med mellom hår og død hud. En velvoksen midd spiser jo fra menneskekroppen 1000 ganger sin egen vekt. Ja, da, Wally, takk. Jeg tror vi bare skal se på filmen deres vi, ellers takk. Under en slik dyne kan millioner av midd gasse seg på et hudstykke som ikke er større enn et frimerke. Nede i denne navlen, som jeg fant på et eldre herre, var det nærmest en fiesta. De hadde gravd lange, flotte tunneller i huden hans. Og her formerte disse vakre skapningene seg som brunstige kaniner.
Bak dette øret her har skabben sitt domene. Her har skabbefamiliene bodd og spist så godt at snart vil hele øret revne og falle av. De kraftige blodutredelsene viser hvordan skabben tygger seg innover i ørekanalen. Dette har jo ingenting med den filmen de skulle vise. Dette skulle jo være en informasjonsfilm om hvordan... Ja, når du er kanskje en av Norges aller største artister, og du har din egen umåtelig populære tv-serie, så er det jo ikke å unngå at folk sender noen brev til deg og sånn. Og vi har fått noen lesebrev som vi har lyst til å lese. Skal vi se, her har vi et. Det er fra en dame i Kristiansand som skriver: «Kjære Falsk og Mathisen, ja, dere er fantastiske. I 40 år har jeg vært plaget av søvnløshet. Jeg har oppsøkt tusenvis av leger uten resultat, og så fort jeg så tv-showet deres, var jeg kurert.» Jeg tror kanskje du kan gjøre det. «Jeg elsker showet deres. Jeg våkner alltid opp helt utvilt etterpå.» Det er en brev i stedet, tenker jeg. Her har vi et brev fra... Det er en fra, som kaller seg Dr. Robert. Han skriver... «Da jeg hadde avsluttet runden min på Buskerud sentralsykehus og skulle skrive rapport, hadde jeg bare et termometer i frakken. Hvor kan jeg ha gjort det av pennen min?» Det er hyggelig at dere sender oss brev. Fortsett med det. Som dere ser av dette programmet, så er det andre ting vi trenger mer. Budsjettet for kostymer og rekvisitter og sånn er syltynne, så har dere en jakke liggende hjemme, en dør eller noe sånt, send det til TV Norge. Ja. Se, her har vi fått et brev fra en fornuftig seer. Her står det, han skriver: «Er det ikke feil at Amanda-utdelingen skjer i Haugesund? Burde ikke det programmet vært kjent fra Stortinget? Det er jo der de beste skuespillerne er.» Den var god. Vi har flere brev med politisk tilsnitt her. Her er en hvor det står: «Hvis skattene er så uengåelige, ville det ikke da vært naturlig å skattelegge brutte valgløfter?» Ja, ja. Det var bra. Men du, se her, her har vi fått et brev fra... Her er et brev fra en som virkelig liker oss. Her står det: «Jeg vil bare skrive og klage på neste ukes program. Det blir platt og poengløst og breddfullt av blødmer. Reprisen tør jeg ikke tenke på en gang. Hilsen, Paul Bang Hansen.» Ja, det er koselig med brev. Ja. Vi har fått et fortvilet brev fra Lillbabs. Der står det: «Er det sant at de årene som blir trukket fra på alderen til Rune Rudberg i Se og Hør, kan bli lagt til på en annen kjendis alder?» Og til det, Lillbabs, får vi bare si nei. Det kan ikke skje. Møt ukens heiging, Jan Goebbels Hansen. Goebbels Hansen emigrerte til Paraguay da han oppdaget at bibliotekbøkene hans var to dager over innleveringsfristen. Utvilsomt en ekte feiging. Jan Goebbels Hansen. Greta Garbo. «Jeg håper Greta Garbo er i himmelen og får fred som andre pensjonister. En ting er i alle fall sikkert. Til himmelen kommer ingen journalister.» Konserten slutta tidlig. Det var en mandagskveld. Ville glemme hvor jeg var, så jeg stupte inn i første bar. Der satt 16 drita nordlendinger og du. Og jeg helt inn på helt til du blei pen. Neste morgen var jeg full av angst. Våkna opp et sted hvor ingen skulle være. Under dyna med en diger elg på puta. Jeg våkna dagen etter med en jævla skallebank. Hadde visst vært populær, for jeg hadde ingen klær. Bare ei flaske fylt med gode gamle Smirnoff. Hey. Og jeg helt innpå helt til du blei pen. Neste morgen var jeg fremdeles der. Våkna opp
et sted hvor ingen skulle vært. Skinn mot skinn, med en diger elg på puta. Mine venner sa, Gustav, si at du er homo. Ja, det kunne kanskje lurta, men nei, her er jeg, trofast ekte mann, med en diger elg på puta. Oh, oi! Ah, tusen takk skal du ha. Det minner meg om en kveld i Las Vegas da jeg satt sammen med Sammy Davis Jr. Og hun sier til meg, Tom, sier hun at hun... Altså, jeg har ikke noe mot at folk kom for sent på showen mine. Jeg har ikke noe mot at folk ikke ler av vitsene mine. Jeg har ikke noe mot at folk ikke klapper etter sangene mine. Men det jeg har noe imot er at folk ikke gidder å se på meg når jeg snakker. Hei, jeg snakker til deg. Hvem? Jeg? Du, ja. Hvorfor ser du ikke på meg? Og beklager, jeg er blind. Hva med Michelin-mannen ved siden av deg der, da? Det er ikke Michelin-mannen, det. Det er Gunnar, min beste venn. Han har nettopp hatt en lei rett i koppenulykke og er blitt forbrent over hele kroppen. Jeg tenkte at en kveld med sang og moro ville gjøre ham godt. Altså, det du sier, kamerat, er at du ikke kan se noen ting. Jep. Og så har du tatt med din beste venn som er så forbrent, så forbrent, ut på et show med meg for å kose dere litt. Åh, mine damer og herrer, jeg har en klump i halsen på størrelse med en badeball. Enkelte ganger, mine damer og herrer, enkelte ganger i livet, så skjer det fantastiske ting. Dette er en av de fantastiske tingene. Halleluja! Halleluja! Jeg blåser i resten av mitt show. Jeg blåser det vekk, for her skal det gjøres andre ting. Kjære kamerat, kan du synge? Jeg? Ja, du, ja. Ja, jeg har jo sunget et hensing siden jeg var 30. Halleluja, da kan du komme opp og se en sammen med meg og synge. Du kan Mikkel Rev. Kan jeg det? Ja. Ja vel. Hva med Gustav, kameraten din? Kan han spille gitar? Ja, selvfølgelig. Da får vi med han også. Mikkel Rev satt og skrev på en liten tavle. Tavla fra Mikkel Skott opp i pappas glasje. Halla! Ja! Ja! Blir det morsomere nå, så vet ikke jeg. Det jeg tror på. Jeg tror på regnbuen, alver, nisser og eventyr. Jeg tror på familien, på mor og far, på bestemor og bestefar, og på onkel Arne som er blotter. Og jeg tror på å gå i kirken hver eneste søndag, hvis det da ikke er jævla fyllesjuk. Og jeg tror at sex er det vakreste, flotteste og mest naturlige som kan kjøpes for penger. Jeg tror det er feil å kalle kvinnens bryster for mobilt meieri, vrengte baklommer og meloner. Jeg mener det skal kalles mugger. Jeg tror på likestilling, likestilling mellom alle, uansett hvor dumme de er. Og hvor mye bedre jeg er enn dem. Jeg vet det er mange som tror jeg er gal som tror alt dette, men jeg tror også det er mulig å få boliglån til 7% rente. Bare ta med deg haglade i banken. Og jeg vet at jeg dreit meg ut da jeg kjøpte en 12-etasjes ettromsleilighet. Og jeg vet at Jan P. Syse kan gjøre dette landet til hva det en gang var. En arktisk zone dekket av is. Og jeg vet, av alt det jævlig på denne jorda, så er det ingenting som kan overgå det fløytespillet dere hører nå.
Hei, søten. Skal du være med på noe moro? Ok, da. God aften. Vi får nyhetene som forteller deg at det ikke blir noen god aften. Oslo politikammer opplyste på en pressekonferanse i dag at deres kamp mot lovløsheten nærmest virker håpløs. Alle fengslene i byen er fulle, og Oslo kommune har ansettelsestopp. Bellona sier de har funnet en sikker måte å bli kvitt farlig avfallstoffer på. Det er bare å pakke det inn som kassettspillere og plassere det i parkerte biler. Kellnernes årsmøte ble i dag avlyst, da ingen av talerne klarte å få kellnernes oppmerksomhet. Stortinget har vedtatt at det fra neste valg skal være lov å servere og selge alkohol på valgdagen. Det er innlysende at dette har blitt vedtatt, sier en stortingsrepresentant, for å stemme på de fleste partiene må du være dritings. En fersk Gallup-undersøkelse viser Høyre 23,5%, tilbake 3%. Arbeiderpartiet 37,9%, tilbake 1,5%. Upper 10, 43%, samme som sist. Lokaltog i rute. NSB-ledelsen vurderer å trekke seg. Medisinsk forskning har fått et nytt gjennombrudd. For få år tilbake ble det oppfunnet et miniatyrkamera som kunne fotografere fosteret i en mors mage. På en pressekonferanse som ble holdt i dag, viste man at man nå også kan få fosteret til å posere på en gyngehest. Og det var nyhetene. Hva skal altså barnet hete? Bibapulula. Hvorfor det? She's my baby. Det blir morsommere nå, så vet ikke jeg. Jeg sitter her ensom og lurer på noe. Har jeg fått et hint jeg ikke forsto? For dama mi vant en tur til Hawaii for to. Så hun pakka sekken, tok med bikkja og dro. Tullaldei, tullaldeika, og tullaldeisan. Hallo, mitt navn er Bernt Gette Annan, og jeg vil gjerne få lov til å uttale meg på vegne av stiftelsen NFMBGLSDMFVBLMDVS, og det står for Nå er vi lei av Bellona og sånne miljøfriks, og hvis ikke de snart holder kjeft, så tar vi å knuse kneskålene deres på parkeringsplassen etter det er mørkt. Folk sier at vi ikke skal kaste møkk i vannet. Det er dumt, altså. Fisk har ikke bein, dem kan ikke tråkke i noe. God forgredning. Den er også, vår forening, den er også imot at vi skal ta vare på trærne. De eneste som er brukt på trær, det er dyr, og den bruker de til å gjemme seg bak dem, så at det blir vanskeligere for sånne som meg å jakte. Folk klager også på at vi får olje skylt oppover langs kysten. Det er dumt det, altså. Hvem er som vi har strender som knirker da? Hvorfor er det ingen som klager på et miljø som ren luft, snø og is? Et miljø som tar liv av tusenvis av pensjonister og småunger hvert år. Hva er som er så stilig med å dø av en brekt lårhalsa? Norge er et fritt land. Hvis jeg vil bruke deodorant på boks, eller sette igjen en utbrent bil på E18, så gjør jeg det. Det står ingenting i Bibelen om at du ikke skal forurense. Men hvis du er en god kristen og du er litt i tvil, sånn som meg, så kjør søpla hjem til Fredrik Hauge, for han vet hva han skal gjøre med. Jolly boys! Ukens heldige egg er sendt inn av Steinar Brekke Holmestrand og er av type feil! Jeg har fått så mange nye oppfinnelser nå. Telefakser og computere og videospillere og sånn. Jeg har blitt helt videofrik, altså. Jeg må se på videoer, og så liker jeg altså å ha sånn remote-kontroll, bare spole meg gjennom alt. Det har blitt så ille nå at jeg ønsker at jeg har det i virkeligheten også. Spesielt når jeg skal gjøre sånne kjedelige ting som å besøke bestemora mi og sånn.
Hei, Pista. Hvordan går det? Ikke så bra. Det er ingen som besøker meg lenger. Det er ingen som tenker på meg i det hele tatt. Fru Olsen i tredje etasje får besøk hver eneste dag. Alle barnebarna hennes og barna hennes, de kommer og besøker. Tusen takk, Pista. Jeg er glad i deg også. Ha det. Ha det. Ja, det var alt vi hadde å by på i kveld. Neste ukes program vil stå i religionforskningens tegn. Der skal vi få møte forsker Valli Øsehue, som mener han har en forklaring på Guds oppførsel. Han sier, grunnen til at Guds veier er uransakelig, er at han ikke eksisterer. En som tror at Gud eksisterer, er forbryteren Goggen med brekkjernet. Han sier, Jesus døde for våre synder, og jeg vil ikke gjøre livet hans meningsløst ved å ikke begå noen. Og for å få en klarhet i alt dette, har vi neste uke fått med oss selveste Gud i studio. Vi ses nå. Ellers vil vi bare si, du har ikke levd livet hvis du ikke har vært i Hokksund.